Ja, hva sivil ulydighet? Det et lovbrudd som skjer åpent og med vilje, og som ledd i en politisk aksjon, gjerne. Og det sentrale ved sivil ulydighet at det skjer på en ikke-voldelig måte. Vi har hatt mange eksempler på sivil ulydighet i Norge, og her det stort sett knyttet til miljøvern. Mardøla-aksjonen omkring 1970 var den første virkelig store, som gjaldt kraftutbygging. 10 år etterpå så vi det i Alta. Vi har også sett flere ulike aksjoner som ikke har vært så store i de senere årene. Ja, min deltakelse i Alta startet allerede i 1979, når jeg ble anmodet fra Vest-Finnmark politidistrikt og Justisdepartementet om å bistå Vest-Finnmark med noen radiosystemer. Og da lå det an til å bli de første demonstrasjonene. Alta-aksjonen for politiet en veldig stor politiaksjon med 600 deltakere som krevde en enorm logistikk for å få gjennomført en sånn aksjon. Det kom jo personell fra hele Norge nesten som deltok fra politiet. Det var en ulovlig demonstrasjon, men dette skulle løses i en god tone, og det var innprentet til alle når denne aksjonen startet. I praksis så skjer slike aksjoner gjerne det at folk lenker seg fast i en anleggstrasé eller lenker seg fast til maskinparken som brukes. En del av de gjenstandene som ble brukt av demonstrantene har jeg et eksempel på her. Du ser at dette kraftige saker og med en låsanordning, og det gikk også med hjelp av de her å koble seg sammen til nestemann, eller neste kvinne. Utviklet en såkalt muffe, som du stakk hendene inni, og som du låste inn der da, og satt mellom. Det som var utfordringen for politiet når du kom til et sted hvor det satt mange demonstranter, det var at du skulle bruke vinkelsliper og skjære av kjetting og skjære av disse båndene som var rundt den enkelte, som var risikobetont i form av splinter eller sånt fra vinkelsliperne. Du måtte ha brannslukningspreparat, du måtte ha hjelpemidler for å hindre at det tok fyr, slik at HMS var veldig i forsetet. Vi skal redde Førdefjorden. Vi sitter her med lenker på. Alle sammen der, synger vi. Grunnen til at jeg var villig til å bruke sivil ulydighet for å stanse dumping av gruveavfall i Førdefjorden, det var fordi jeg mente at selv om det var et lovlig fattet vedtak, både av regjering og kommunestyre, så var det fremdeles ikke det riktige å dumpe alt det gruveavfallet i den fjorden. Så da mente jeg at jeg måtte bruke det siste middelet jeg hadde, som var å bruke min egen kropp og prøve å stanse det arbeidet. Og så lenge det gjort med ikke-voldelige aksjoner, hvor det åpenhet om hvem som aksjonerer, så synes jeg det et viktig virkemiddel å ha også i et demokrati. Politiet vil jo gjerne komme i bildet i en sånn sak, og det politiet har som oppdrag etter politiloven det å sørge for lov og orden i samfunnet. Og det slik at hvis politiet da gir deg en beskjed om å forlate et sted, så har du plikt til straks å følge den beskjeden og etterkomme den. Og hvis du ikke gjør det, så kan du straffes med bøter eller fengsel til 3 måneder etter politiloven. Jeg mener at sivil ulydighet, når det aksjoner som ikke-voldelige, hvor det åpent om hvem som står bak og arrangerer dem, og det blir gjort av personlig overbevisning om at du handler rett, så det et viktig virkemiddel å ha i et demokrati, fordi det en slags sikkerhetsventil når de lovene og reglene vi har som egentlig skal beskytte miljøet, når de ikke funker og tilstrekkelig for å beskytte miljøet, så må du også tenke utenfor boksen. Og da sivilt ulydige aksjoner et viktig virkemiddel.